Hei igjen! Fint at du vil følge meg videre. I dag skal jeg snakke om matvarer, men spesielt om kornprodukter. Av alle vekster har kornet vært den viktigste kilden til mat gjennom alle tider. Dårlige kornavlinger har betydd sult for mange. Kanskje flere kommer til å oppleve avlingssvikt på grunn av klimaforandringer og krig. Vi som bor i et rikt land trenger ikke tenke så mye på dette. Vi kan bare gå på butikken, og der kan vi velge det kornslag og det melet vi vil ha, eller det brød vi vil ha. De viktigste matvarene som kommer fra korn, er brød, knekkebrød, frokostblandinger, pasta og kaker. Og da vil jeg gå igjennom kornet, vise dere et stort korn som er forstørret og er laget et tverrsnitt igjennom. Dette her er et hvetekorn. Hvis vi begynner ytterst her, så ser dere at kornet ligger i en skål, og den er ytterst øverst på stilken på kornet. Og det er ikke likegyldig hva vi benytter av dette kornet. Hvis vi ser på innenfor denne skålen at det er en lysebrun ring, der finner vi kornets skall. Det er altså cellulose. Og innenfor der kan vi se en hvit ring. Der finner vi de fleste vitaminer og mineraler. Så har vi kjernen i kornet. Den består av stivelse og protein, og særlig protein gluten, som du sikkert har hørt om. Den lille delen her, det er kimen. Det er her som er grunnlaget for et nytt korn. Og derfor er det mye næringsstoffer her. Men i dette kornet er det også mye umettet fett. Så den delen her kan ikke males sammen med det andre, for da vil det bli harskt. Fettet harskner og ødelegger melet. Så nå skal vi vise hvordan det blir malt. Hvis vi maler bare den kjernen der, så får vi hvitt siktet hvetemel, sånn som dette her. Tar vi og maler kjernen sammen med den hvite ringen som inneholder mineraler og vitaminer, så får vi et sammalt hvetemel her da. Og her finner vi da de fleste vitaminer og mineraler. Her finner vi svært lite. Så når vi skal velge brød på butikken, så bør vi ikke velge loff. Av og til må vi ha loff, vi har lov til det. Men i daglig så bør vi spise grovbrød. Så da, neste gang du er på butikken, så håper jeg at du velger grovbrød og ser på utmalingsgraden. Eller at du lager brød hjemme, det er jo det beste. For der er det ingen tilsetningsstoffer. Da sier vi takk for nå, og så neste gang så vil jeg snakke om tilsetningsstoffer.